In this episode of Learning Online within the Nordic Armed Forces, we will see how computers, a learning management system, and learning resources are used in an existing course in order to efficiently support and enhance learning. In 2001, Norway signed a contract to buy 14 NATO frigate and Coast Guard helicopters, the NH-90. The first helicopter was to be delivered to Norway in 2005, but a delay postponed the delivery by 5 years. In 2005, the Air Force Training Center in Kjevik, AFTCK, was tasked to build skills in and organize new technical training for the NH-90 helicopter, 6 years before the first helicopter would arrive. Today, the training center arranges technical training for maintenance personnel and aircrew on the NH-90. The first NH-90 training was offered to Norwegian personnel in 2010. It had a duration of 7 weeks. One could say that this case study is a little bit different, since here, the concept of flexibility in online learning doesn't primarily apply to the idea of making learning less dependent of time and space, but independent of the study object itself. So, how do you design a course in helicopter maintenance when there's no helicopter available for hands-on training? Ja, siden vi ikke har tilgang til selve helikopteret for hands-on training, så har vi utviklet et blended learning opplæringskonsept, hvor vi tar i bruk emulatorer og mockups for prosedyretrening, i tillegg til teoriundervisning og selvstudie. Når man lager et kurs i dag, så tar man alle disse digitale hjelpemidlene og samler alt. Det da bilder, video, tegninger, publikasjoner, lærebøker i et LMS. Og det LMS-et gir da elevene mulighet til å hente ut alt, da enten i skolesituasjonen her eller hjemme på avdeling. Det man gjør da i en klasseromsituasjon er at man bruker da blended learning, man bruker da teoretisk undervisning, kombinert da med digitale hjelpemidler som for eksempel en simulator eller en emulator, for å lære elevene da det læringsmål de skal gjennom den timen. Når de har gått gjennom en kraftig teoretisk bolk, så samler vi elevene i grupper, og så sender vi de bort da på en sånn simulator som dette, da man får lov å prøve sine ferdigheter og operere systemene i et simulert miljø. Etter at eleven har vært da i en sånn simulator som dette, eller en trener, så kan eleven gå tilbake via learning management-systemet og da ta en del kontrollspørsmål. Og da vil eleven oppfange om han har nådd det læringsmål han skulle for det aktuelle temaet. I tillegg finnes også et diskusjonsforum som elevene kan stille spørsmål seg imellom eller mot instruktør. Og i noen tilfeller så vil kanskje elever oppleve det som enklere å stille spørsmål online, litt anonymt, kontra å sitte i klasseromsmiljø og stille spørsmål. Etter endt kurs så har elevene mulighet for å logge seg på LMS, slik at man får tilgang til læringsmateriale i etterkant. For sin egen repetisjon eller for å bare hente ut lærestoff for å lese litt ekstra. Også dette diskusjonsforumet er aktivt til enhver tid, slik at man kan gå tilbake i gamle diskusjonsstrenger eller opprette nye.